Hei! I oppgave 5-7 så skal vi jobbe med logaritmefunksjon. Og logaritmefunksjonen den er avhengig av basen vi ser på. Når det står log, så er basen 10. Og når det står ln, så er basen e. Og logaritmefunksjonen er den inverse til funksjonen til en eksponensialfunksjon. Hva mener vi med invers? Vi har en analogi. Hvis vi hadde kvadratrota av et eller annet tall, for eksempel x, og så tar vi det tallet og opphøyer det i annen, sånn så her, hva får vi da? Jo, vi får x ut. Omvendt. Hvis vi tar x i annen, og så tar vi kvadratrota av det, så får vi også x. Det betyr at og opphøyd i annen er inverse operasjoner. Ok, så den ene motvirker den andre. Så samme hvilken rekkefølge vi tar disse to operasjonene, enten opphøy noe i annen og så tar kvadratrot, eller tar kvadratrot og så opphøy i annen, så får vi tilbake igjen utgangspunktet. Det samme gjelder for logaritmefunksjonen, bare at nå har vi forskjellige operasjoner. Så, hvis vi nå tar for eksempel 10 opphøyd, sånn som det her, og så tar vi log av 2, si x da, bare for at vi har en verdi x der, så er det x. Og omvendt, hvis vi nå tar log først, og så 10 opphøyd i x, så er det også x. Så log og 10 opphøyd i et eller annet er inverse operasjoner. Sånn. Og det, legg merke til at det ikke er viktig hvilken rekkefølge det gjennomføres her. Enten så tar vi 10 og så opphøyer vi i log, eller så tar vi log og tar av 10 opphøyd i. Utgangspunktet vårt er det samme. Det samme gjelder for e, men da kaller vi det ikke for log, da kaller vi det ln. For n står for naturlig, den naturlige logaritmen. E er jo den naturlige vekstfaktoren, har vi sett, og ln er jo da den naturlige logaritmen. Er da lik x, og ln til e i xt er da også lik x. Så de er da også inverse operasjoner. Eneste forskjellen mellom dem her og dem her er basen. Her er basen 10, mens her er basen 2,7, 1828, 1828, 45, 90, 45. Så dette her er da en liten intro som vi trenger for å løse oppgave 5-7. Så med det i bakhodet, la oss nå prøve å løse oppgavene. Vi begynner med A. Og i så står det da 10 opphøyd i log 1,7. Vel, 10 og log er inverse operasjoner. De motvirker hverandre, så utdett 1,7.
Ferdig. Nummer to. 10 log 3 opphøyd i fjerde er lik. Vel, det samme. 10 og log er inversoperasjoner, så de motvirker hverandre. Så det er da 3 i fjerde. Enkelt. 3. Log av 10, 2 ganger 10 opphøyd i annen, er da lik. Vel, log og 10 er fremdeles inversoperasjoner, og det er uavhengig hvilken rekkefølge vi tar dem først og sist. Så her blir det da 2 ganger 10 opphøyd i annen. Okay. Herlig. B. Nå ser vi på den naturlige logaritmen, ln, og eksponensialfunksjonen. Så e av ln til 1,7 er da lik. Vel, e og ln er inverse operasjoner, så det er ut dette samme tallet, 1,7. 2. E i ln til 3 opphøyd i fjerde. E og ln er fremdeles inverse operasjoner, så ut dette 3 fjerdedel. 3 opphøyd i fjerde. Nummer 3. ln til e opphøyd i 2 ganger 10 opphøyd i annen er da lik. Og ln og e, igjen, ikke viktig hvilken rekkefølge de to operasjonene virker på hverandre. De er fremdeles inverse og utdett 2 ganger 10 opphøyd i annen. Oppgave C har vi gjort en liten vri. Se på oppgave I her. E log av 1,7. Vel, E og log er ikke inverse operasjoner, fordi at de jobber på forskjellige grunntall. Log må ha 10 her og ikke 2,7. Så den der kan vi ikke forenkle, så da må vi bruke kalkulatoren. Og hvis du setter inn kalkulatoren her, så får vi 1,259 og så et eller annet. Så disse her to er ikke inverse. For log er invers med 10 opphøyd i, mens e er invers med ln og ikke log. 3, det er 2. 10 ln opphøyd i ln i 3 fjerdedeler er lik. Vel, 10 og ln er ikke inverse operasjoner. Da burde det stått log her, eller e her. Og da får vi at ved å sette inn i kalkulator 24.799,8. Og 3. Log av e opphøyd i 2 ganger 10 opphøyd i annen er lik. Vel, log og e er fremdeles ikke inverse funksjoner. Det må være da stått ln her. Husk at log er da invers til 10 opphøyd i. Så her må vi bruke kalkulatoren igjen. Og da får vi 86,85 eller annet. Og det konkluderer svaret.